Swimsuit or a bikini challenge. Challenge ko kayo. Bikini challenge. Oh my God. Okay, lahat ng friends ko around the world. Sige nga. Swimsuit challenge. Oh my God. So cool. Thank you.
sjøen selv om krigsseileren Halvor Skramstad. Det var Jon Michelet. Men den har du tydeligvis ikke fått med deg. Nei, det var ikke det. Ja. Så skal du få høre en stemme her, og jeg vil gjerne vise navnet hans. Gorbatsjov sa da han var 80 år til den store teaterlegenden Juri Ljubimov i Moskva. Da pekte han på meg og så sa han, den der fyren fra Norge var den frekkeste journalisten da jeg styrte dette landet. Jeg har aldri vært på grunn for min høflighet. Nei, han har ikke det, Erik, men hvem var det? Det var Hans-Vilhelm Steinfeld. Det var Steinfeld, ja. Og så vil jeg vite, hvilken idrett forbinder du med brødrene Philip, Jakob og Henrik Ingebrigtsen? Idrett, nærmere bestemt løping. Ja. Og ved hvilken by ligger flyplassen Vigra? Vigra ligger ved Odsund. Det er korrekt, du. Her går det unna, må jeg si. Og hva heter muslimenes helligste by? Den heter Mekka. Ja, og så det siste. Hvem er dette? Sier du det? Du kan ikke komme fra. Du tok feil av hvilken dag det nå. Nei, du gjør min ting. Om det er noe bare min. Jeg finnes alltid her til svar. Kjente du igjen han? Ja, jeg tror det. Ja. Det var Benny Borg. Det var Benny Borg, og dermed, Erik, så har du husket en 10 riktige på 10 mulige. Det er du fornøyd med, vil jeg tro. Ja, men tror jeg det var 9. Nei, det var 9, det er helt riktig. Du bomma på Michelet, ja. Det var jeg som var litt for lite grann. Takk for at du holder meg i ørene her. Jon Michelet hadde du ikke fått med deg. Nei, det ble 9. Ja, men du er fornøyd med det også? Ja, jeg er kjempe fornøyd. Ja. Da er det om et øyeblikk mulighet for å øke antallet skrapelåd når vi snurrer på lykkehjulet.